Bård, ny kontrakt ut 2026. Hvordan føles det? Det føles godt og helt naturlig å forlenge. Du hadde jo 2 år igjen. Hva er grunnen til at du velger å legge på eller annet? Nei, jeg har fått mye tillit. Jeg trives veldig godt her, og vi har snakket godt sammen. Så da så jeg ingen grunn til å bli værende for utviklingen min det siste året, og også laget sin. Den har sett fin ut, så det vil jeg være med på. Hva betyr det for deg? Det er selvfølgelig veldig kjekt å spille i Brann, og det blir nesten bare kjekkere og kjekkere for hver dag jeg går på trening, og da føltes dette riktig. Et innholdsrikt halvår med cupgull, landslagsdebut, og det har gått sånn relativt bra som nyopprykkerlag i serien, og for din egen del. Hvordan oppsummerer du dette halvåret? Det er godt oppsummert, det. Vi har vært med på noen store ting, og jeg har fått personlig har det vært veldig bra òg. Så jeg er veldig glad for å være her, og den gjengen som er her nå, det trives jeg veldig godt med. Overkant av 20 mål har du vel nå, hvis vi teller med fjorårets cup i år, i årets kalender. Hva sier at det løsner såpass i år? Jeg tror først og fremst det har med at laget har vært veldig godt å gjøre. Og da har det pushet frem en utvikling i meg òg som gjør at det har blitt noen kasser. Fremdeles nesten 2/3 av sesongen igjen. Hvordan blir resten? Nei, nå gleder jeg meg bare til å komme i gang med flere kamper. Det går i ett kjør. Det har vært mye kamper, og vi syns det er jo det gøyeste. Når du bare kan spille og så restituere en dag og så begynne å tenke på neste. Det er sånn vi liker det som fotballspillere. Så nå kjører vi på, og som sagt, det kommer veldig mye utover året, så jeg gleder meg. Juli nå, det er en del kamper igjen. Vi har serie, det er cup. Et par spillere har forsvunnet. Det er litt skader. Det betyr at flere av dere må spille mer, og det er mindre mulighet for å rotere. Så hvordan løser dere dette her, hele gjengen? Det handler om å være profesjonell. Vi må passe på at vi som er her, vi holder oss friske og klare. Og jeg tror at vi har mer enn nok kraft til å gjøre det godt fremover òg. Gratulerer. Tusen takk.